Ja. I dag skal vi ta for oss UFLP-modeller. Det står for Uncapacitated Facility Location Problems. Så i eksempel 25 UFPL. Hvis vi bare tar for oss den første, så er det altså uncapacitated, altså ubegrenset, vi har ubegrenset kapasitet, og så er det facility location. Så vi har altså ubegrenset kapasitet, når vi skal da lokalisere sånne facility. Og en P-en her da, hvis det er bestemt på forhånd hvor mange sånne fasiliteter, altså et P-antal fasiliteter. Dette her, eksempelet her, er jo veldig likt det vi hadde tidligere. Forrige gang så gikk vi gjennom eksempel 23 og 24. Og dette her er jo nå en variasjon over eksempel 23. Så nå er dette her altså lik eksempel 23 med ett viktig unntak. I eksempel 23 så hadde vi ubegrenset kapasiteter. Hvis du opprettet en fasilitet så kunne den dekke alt behovet. Og det var ingen kostnader forbundet med fasiliteten. Så i eksempel 23 så var det altså kostnadsfritt. Men det nye her nå, det er at vi har nå har vi med faste kostnader ved å opprette fasiliteter da. Så nå har vi med faste kostnader. Og i både eksempel 25 og 23 så har vi ubegrenset kapasitet. Altså hvis det opprettes en fasilitet, så har den kapasitet til å dekke hele etterspørselen. Og det at den har ubegrenset kapasitet, det påpekte vi da sist, da fikk vi et såkalt single assignment. Det vil si altså at en kunde ville bli betjent av kun én fasilitet, den nærmeste. For den nærmeste fasiliteten hadde uansett nok kapasitet å dekke etterspørselen. Og det betydde jo da her, single assignment, at vi da kunne bruke en binær variabel. Som var en hvis den fikk alle sine leveranser fra fasiliteten, og var null hvis en kunde ikke ble bekjent av fasiliteten. Og når vi brukte sånne binærvariabler, så måtte vi også benytte veid kostnadsmatrise. Når vi brukte en binær variabel, så måtte vi bruke veid kostnadsmatrise. Og brukte en veide kostnad.
Men vi skal senere se at vi også kan gjøre sånn som sist, at vi bruker mengder. Men nå skal vi ta for oss den problemstillingen her. Og det nye nå er altså at vi har de faste kostnadene. Så hvis vi oppretter en fasilitet i node 1, så koster det 500. Oppretter vi en fasilitet i node 2, så har det en fast kostnad på 800, og så videre. Uten disse kostnadene der, altså det vi hadde i eksempel 23 og 24, så ville det jo optimale være å opprette en fasilitet i alle nodene, for at det var jo gratis. Og hvis vi hadde en fasilitet i alle nodene, så ble det ingen transport, og da endte vi opp med null i kostnader. Så for å unngå den trivielle løsningen, så måtte vi altså ha med et krav om et gitt antall fasiliteter skulle opprettes, og ikke et ubegrenset antall fasiliteter. Men nå, når vi har med de faste kostnadene, så trenger vi ikke å bestemme på forhånd hvor mange fasiliteter som skal opprettes. For det vil modellen vår ta hensyn til automatisk. Så her er da dataen vår, når vi nå har beregnet avstander fra alle til alle. Da har vi altså en 8x8-matrise med alle avstander. Da får vi et tilsvarende 8x8-matrise med binærvariabler. Hvis fasiliteten i node 1 betjener node 1, så er det variabelen 1, hvis det ikke så er 0. Så kan den betjene node 2, 3, 4 og så videre, slik at vi får 8x8 sånne binærvariabler. Her er den faste kostnaden, her har vi etterspørselen. Og vi bruker de samme symbolene som sist. Det eneste nye er at vi nå har fått med en fast kostnad. Så lille n er antall noder, store n er da mengden av noder, i vårt tilfelle 1-8. CFT var da den kostnaden, korteste avstand fra node F til node T. Den komplette avstandsmatrisen vår, da vi beregner den korteste avstand. Og DT er da behovet i node T. Samme symbol som sist. Det nye er altså at vi nå har fått en fast kostnad, hvis vi oppretter en fasilitet. Så trenger vi en binærvariabel som angir om vi oppretter en fasilitet eller ei i node F. Så UF er da 1 hvis det opprettes en fasilitet i den noden. Og VFT er da den binærvariabelen som er 1 hvis node F betjener kunde T, altså single assignment, at da betjener den alt. Og så er 0 hvis vi ikke betjener, hvis node F ikke betjener kunde T. Og det er de to variablene vi skal benytte oss av til å begynne med. Senere så skal vi bytte ut det binærvariabelen VF med mengden XFT. Det skal vi gjøre i neste variant av formuleringen vår. Men til å begynne med altså bare så to binærvariablene U og V. Og det nye nå i forhold til det vi hadde sist, er altså disse faste kostnadene. For hvis det nå opprettes en fasilitet i node F, så påløper også den faste kostnaden her. Og hvis den variabelen her, binærvariabelen, er 0, så har vi ingen fast kostnad. Legg merke til kostnaden her. Binærvariabelen VFT, altså 1 hvis node F betjener node T. Og vi bruker single assignment properties, altså at da betjener alt, og da leveres hele mengden D, T. Og korteste avstand fra node F til T, CFT. Slik at dette her blir avstand ganger mengde. Og det var det vi brukte som veid kostnad. Den veide kostnaden her, den kalte vi for store CFT. Den er altså lille CFT ganger med etterspørsel DT. Og det er den som står her. Her er den veide kostnaden. Vi kan enten se på dette her som totalmengden som blir levert, for at vi leverer alt i en gang, ganger med kostnaden per enhet, eller avstand per enhet. Eller vi kan si at dette her er totalkostnaden ved å levere fra node F til T, når vi leverer hele mengden DT. Og det er det da den veide kostnaden vår beregner her. Så det er målfunksjonen. Vi skal minimere faste kostnader pluss den variable transportkostnaden. Tidligere så hadde vi ikke med det leddet her, for da var det gratis. Det var ingen kostnader forbundet med å etablere.
Og da kunne vi få null I transportkostnad hvis vi hadde en fasilitet I alle nodene, opprettet en fasilitet overalt. Og dermed så trengte vi ikke å transportere noe som helst. Og da hadde vi altså behov for å putte på en restriksjon som sa at antall fasiliteter skulle være en gitt størrelse. Da måtte vi på forhånd bestemme hvor mange fasiliteter som skulle være. Men når vi nå har med den faste kostnaden her, så trenger vi ikke på forhånd å bestemme hvor mange fasiliteter som skal være med, for det vil modellen nå finne det gunstigste antallet, finne ut hvor mange som skal være med, for at kostnaden skal bli minst mulig totalt sett. Første restriksjonen vår her, den går nettopp på det at vi nå har antatt single assignment, altså at en kunde blir betjent av kun en fasilitet. Og hvis vi nå summerer hvor mange fasiliteter F som betjener en kunde T, altså tar vi 1T, 2T, 3T og så videre, summerer alle disse fasilitetene som betjener kunde T, så skal den summen være like 1. Det skal bare være en fasilitet som betjener kunde T. Så det som står der rett og slett at vi nå har spesifisert single assignment, altså at vi har bare en leveranse. Bare en fasilitet som betjener kunden. Og det en konsekvens av at vi har ubegrenset kapasitet. Det betyr at den nærmeste fasiliteten alltid kan levere så mye som det nødvendig. Og så kommer da restriksjonen som sikrer at vi kan ikke betjene kunder fra node som ikke har opprettet en fasilitet. Slik at node F kan ikke betjene kunde T hvis det ikke opprettet en fasilitet I node F. Det det som står I den restriksjonen her. Men den varianten her, her får vi jo en restriksjon for alle 8 ganger 8 sånne binærvariabler. Slik at dette blir 8 ganger 8, I dette tilfellet 64 restriksjoner. Den varianten her reduserer dette bare 8 restriksjoner, eller n restriksjoner. Vi summerer rett og slett hvor mange noder en fasilitet betjener. Vi summerer alle antall kunder eller antall tilnoder her fra node F. Og så sier vi at det må være mindre eller lik. Og lille n var jo antall noder her, slik at den kan betjene alle om nødvendig, altså ubegrenset kapasitet. Så hvis det oppretter en fasilitet I node F, binærvariabelen her U lik 1, da får vi en kapasitet å betjene hele nettverket, altså vi kan betjene alle n. Men hvis den binærvariabelen 0, så må summen av antall kunder som betjent fra den fasiliteten også være 0. Da kan vi altså ikke betjene kunder. Så dette da sikrer at vi ikke kan betjene kunder fra en node hvis det ikke opprettet fasiliteter. Så den varianten her gjør akkurat den samme som her oppe, det bare at her trenger vi 8 ganger 8 restriksjoner, her trenger vi bare 8 restriksjoner. Så det en mer effektiv variant. Den siste restriksjonen her nå trenger vi ikke lenger. Det ikke behov for å si at vi skal ha et gitt antall fasiliteter som skal opprettes, for at det vil målfunksjonen vår automatisk finne. Hvis vi sløyfer den restriksjonen her, så får vi da det vi kaller for UFL-modell. Uncapacitated Facility Location. Hvis vi har med den restriksjonen her, så får vi UFLP. Da skal vi bestemme P-fasiliteter. Så det da forskjellen her. Vi trenger ikke en restriksjon her. Men vi må ha den med hvis den faste kostnaden ikke var med I målfunksjonen vår. Da får vi en PMP-modell. Så hvis vi ikke hadde den faste kostnaden, så hadde vi altså fått en PMP-modell. Som det var eksempel 23. Da skal vi ta rett og slett og kikke på regnearkene her. Her har jeg tatt for meg den varianten der vi nå bare hadde 8 sånne restriksjoner når det gjaldt kapasitetene våre. I det regnearket her så har vi startet med den komplette avstandsmatrisen. Her har vi beregnet korteste avstand fra alle til alle. Her listet opp behovet. Og så har vi beregnet veid avstandsmatrise under antakelsen at vi har single assignment, altså at på grunn av ubegrenset kapasitet, så vil
hele behovet på 10 blir levert i en gang til kunde 1, hele behovet på 7 blir levert i en gang til kunde 2 og så videre. Så vi har rett og slett tatt disse avstandene her og ganget med mengden, slik at hvis node 2 betjener kunde 1, da er det en avstand på 35, men han leverer hele mengden på 10, slik at avstand ganger mengde blir 350. Hvis det er node 3 som betjener kunde 1, så er avstanden 78, men han leverer hele mengden på 10, slik at avstand ganger mengde blir 780 og så videre. Så vi får altså veid avstandsmatris her ved å ta avstandene og ganger med behovet her. Så dette blir da totalkostnaden ved å levere behovet vårt. Mens avstandsmatrisen her er symmetrisk, vi har altså samme kostnaden over diagonalen som under diagonalen, så er ikke en sånn veid avstandsmatrise lenger symmetrisk. Den matrisen her er ikke symmetrisk. Men dette her er nå altså kostnaden ved å dekke hele behovet fra en gitt node. Og her har jeg da listet opp disse binærvariablene, som er 1 hvis node F betjener kunde T. Og da får vi altså 8 ganger 8 sånne. Og her har jeg binærvariablene utilitet i node F da. Så her har vi disse 8 ganger 8, 64 binærvariablene der, og så har vi disse 80 binærvariablene for å opprette den fasiliteten. Målfunksjonen vår, det er de totale kostnadene, og den består altså av de faste kostnadene. Her har vi listet opp funksjonen vår. De faste kostnadene er da lik faste kostnader ganger med binærvariabelen. Hvis det opprettes en fasilitet, så påløper en fast kostnad. Hvis det ikke, så påløper det ikke en fast kostnad. Så det blir det ledde der. Første ledde er 25.1, og den cella der. Så kommer andre ledd i målfunksjonen vår, nemlig her, CFT ganger DT. Det er beregnet her. Og så ganges det med binærvariabelen VFT. Og det summeres for hele matrisen n ganger n variabler. Altså alle 8 ganger 8 cellene. Det er den sumproduktfunksjonen der. Du tar sumproduktet av disse kostnadene, C, lille CFT ganger DT, som altså er lik den store CFT, ganger med binærvariabelen VFT. Så det ledet der er da den sumproduktfunksjonen der, som da forutsetter nå at vi leverer alt i en leveranse, single assignment. Og det var altså en konsekvens av at vi hadde ubegrenset kapasitet. Så her er totalkostnaden vår, målfunksjonen. Og så var det da single assignment, nemlig at en kunde bare blir betjent av én fasilitet. Kunde 1 for eksempel, antall fasiliteter som betjener kunde 1, her har jeg summert dem. Den cella her er summere antall fasiliteter som betjener kunde 1. Det blir den summen der. Og den skal være lik 1. Og det skal gjelde for alle kunder. Og den restriksjonen er da den første restriksjonen som listet opp her. Den sier altså at antall fasiliteter som betjener en kunde, her har vi disse 8 kundene listet opp der, det skal være lik 1. Det skal altså gjelde alle 8 kunder. Så dette her er restriksjon 25.2. Dette her er 25.2. Og neste restriksjon var altså at vi kan ikke betjene kunder fra node F med mindre det oppretter en fasilitet i node F. Og da har jeg beregnet kapasiteten her, venstre siden på restriksjonen, tatt n ganger binærvariabelen, og det er altså lik da n var i dette tilfellet 8, så ganger jeg med den binærvariabelen, slik at vi får en kapasitet på å betjene alle 8 nodene hvis det opprettes en fasilitet, og ellers er kapasiteten 0. Det blir da venstre siden der, og høyre siden er jo da antall kunder som en fasilitet betjener.
den summen der. Så nå summerer vi hvor mange kunder en fasilitet betjener, og det må altså være mindre lik den kapasiteten som vi har. Det vil si at den må være null hvis det ikke opprettes en fasilitet, og ellers så kan den være så mange det bare vil, for vi har i prinsipp ubegrenset kapasitet. Og det er da den restriksjonen her. Her har vi listet opp at antall kunder som blir betjent fra en fasilitet må være mindre lik kapasiteten som da er opprettet. Og hvis det ikke opprettet en kapasitet, så får vi heller ingen mulighet til å betjene kunder. Det var restriksjon 25.5. Så det er i utgangspunktet problemet vårt. Vi kan, hvis vi vil, ha med den siste restriksjonen her, men den er ikke tatt med i dette regnearket her. Det betyr at modellen i så fall vil bestemme den optimale verdien på P. Og da ser vi at løsningen vår sier at vi skal ha tre fasiliteter. I node 1, node 3 og i node 7. Og node 1 betjener seg selv pluss node 2. Node 3 betjener seg selv pluss node 5 og 6. Og node 7 betjener node 4, 7 og 8. Og da blir altså totalkostnaden 2000 ved å opprette disse tre fasilitetene, og transportkostnaden blir 11000, eller 1129, altså totalt 3129. Så det er løsningen der. Nå har vi da brukt formuleringen der vi har hatt kun en binær variabel som formulering. En alternativ måte å gjøre dette her på, det er å bruke mengden som beslutningsvariabel. Men da må vi ikke bruke en vekt av kostnaden, da må vi bruke avstanden. Så når vi nå har byttet ut binærvariabelen her, og bruker mengde i stedet for, så kan vi selvsagt ikke bruke en mengde veide kostnaden her, vi er nødt til å bare bruke den korteste avstanden. For at vi erstatter behovet her med mengden. Så vi kan altså ikke bruke en vekt av avstandsmatrisen nå, når vi bruker mengden som variabel, for da vil vi fått mengde i gange mengde. Vi har fått mengde i annen, for å si det sånn. Det ville ha blitt voldsomt til feilregning. Så det er den nye målfunksjonen. Vi har bare rett og slett byttet ut binærvariabelen med mengdevariabelen, og så har vi sløyfet behovet her, for nå skal mengden tilsvare behovet. Og det kommer i neste restriksjon. I stedet for å si at en kunde skal bli betjent av nøyaktig en fasilitet, så sier vi nå at en kunde skal få levert totalt sett en mengde som tilsvarer minst behovet. Så det blir da i stedet for den der single assignment-kravet vårt, den der, så sier vi nå at totalmengden skal dekke behovet. Og så har vi da som kapasitetsrestriksjon nå at totalmengden levert fra en node F til alle andre noder, være mindre eller lik den kapasiteten som blir opprettet. Hvis det oppretter en fasilitet her, så får vi en big M her. Store M her er nå da en ubegrenset stor kapasitet. Vi har satt den lik total etterspørselen vår, slik at vi kan levere all den mengden vi måtte ønske. Det blir da i stedet for den restriksjonen der. Og så kan vi da, hvis vi vil, putte på en sånn krav som det her, men det er egentlig overflødig. Og det er litt dumt å gjøre det, for at en sånn restriksjon som det der kan jo medføre at kostnaden øker. Det kan jo hende at vi nå velger et antall fasiliteter her som ikke er det mest optimale. Og her har jeg da den varianten. Legg merke til at nå har jeg byttet ut den veide kostnadsmatrisen vår, fjernet den, for den vil jo ikke nå være relevant. Det vil være feil å bruke den. Så har de bare brukt mengdene i stedet for den binærvariabelen. Og målfunksjonen er jo akkurat den samme i prinsippet. Vi minimerer den faste kostnaden, som er da kostnaden fra de opprettede fasilitetene, pluss transportkostnaden. Og transportkostnaden nå er jo da avstand gange mengde.
Og det var jo det vi beregnet i sted også her. Dette her blir jo også avstand ganger mengde i prinsippet. For her har vi mengden, og her har vi avstand. Og her har vi hvis leveransen skjer. Så nå tar vi altså avstanden ganger med mengde og får transportkostnaden. Og vi ser vi får akkurat samme kostnad totalt sett som før. Og restriksjonene om single assignment er nå erstattet med at vi skal levere en totalmengde som er lik behovet. Slik at summengde som en kunde mottar skal være lik behovet. Og da ser vi får som svar single assignment. Hver kunde får alt behovet fra en leverandør. Og så har jeg sagt at kapasiteten, hvis det opprettes en fasilitet, så får den en kapasitet som er lik totalbehovet vårt. Jeg har bare rett og slett bare summert behovet her. Totalbehovet er 65, og da sier jeg at big M her er 65. Så det er den nye varianten her. Målfunksjonen har vi byttet ut. Binærvariabelen og etterspørselen med mengden. Og så har vi krevet at totalmengden skal være lik behovet i stedet for den der. Og her har vi sagt at totalmengde levert fra en node var mindre lik kapasiteten som noden har, og den har i prinsippet ubegrenset kapasitet, altså big M er minst like stor som total etterspørselen her. Så det er den varianten her. Og så har jeg en siste variant. Der de har benyttet meg av greinene i nettverket i stedet for. Og den formuleringen er i prinsippet lik det vi gjorde i eksempel 15, eventuelt siste delen av eksempel 23. Det regnearket her tar altså utgangspunkt i de faktiske greinene. Vi har altså ikke noe en gang annen matrise, men vi tar utgangspunkt i de faktiske greinene, så tar vi de faktiske direkteavstandene og ganger med mengdene langs greinene. Så vi har en tabell over greinene våre. Og her har vi bare listet opp de eksisterende greinene, de direkte avstandene som finnes. Jeg har tatt dem i en retning først, og så har jeg brukt formler til å ta samme greinene i motsatt retning her. Så her er da mengden som skal transporteres fra de ulike nodene til de ulike nodene. Altså langs greinene i nettverket vårt. Og her har vi hvor mange fasiliteter som skal opprettes. Og restriksjonene nå, og den restriksjonen her, som vi hadde i eksempel 15, den er ikke lenger, for i eksempel 15 så var det også en kapasitetsrestriksjon på greinene. Vi kunne ikke sende mer enn en gitt mengde langs hver grein, så vi hadde en grense på greinene her, den er ikke mer lenger. Men det vi har, hvis det opprettes en fasilitet, så får vi en kapasitet. I eksempel 15 så var den kalt for QI, men nå har vi kalt den for F, store F, da. Så vi får altså vi har egentlig en ubegrenset kapasitet her, big M hadde vi. Så her har vi erstattet vi Q her med big M. Og så får en node, så er dette her da det vi kan si etablert lager, pluss det som kommer inn i tillegg fra alle andre noder, minus det som går ut fra noden til alle andre noder. Det blir da nettoen i noden, og det må være minst lik behovet. Så nå har vi en tabell for alle nodene, som sier at hvis det opprettes en fasilitet, så får vi en ubegrenset kapasitet tilsvarende total etterførselen. Så det blir da beholdninger som skjer i noden, pluss det som transporteres inn, sum inn, minus sum ut, det blir nettoen vår. Og det må være større lik behovet. Så i dette nettverket her, så har vi jo nå egentlig bare transittnoder, i og med at alle greinene går
er uretta, så betyr det at alle greiner både går inn og ut. Det er ikke retta greiner. Og det betyr at alle nodene i prinsippet er transittnoder. Og da kan vi skrive samme type restriksjon for alle nodene. Så dette blir da en balanserestriksjon for en sånn transittnode. Beholdninga pluss det som kommer inn minus det som går ut må være lik nettobehovet, det som skal dekkes i noden. I dette tilfellet så har jeg puttet på en ekstra restriksjon, nemlig sagt at P skal være lik 2. Og da ser vi at det var litt dumt. For kostnaden nå er 3165 når P er lik 2. Mens kostnaden når P var lik ubestemt, altså vi fikk ingen restriksjon på P, så var den litt mindre, 3129. Så vi ser at å sette et krav til P her, så at den skal ikke kan velges fritt, den har medført at kostnaden øker. Så den siste varianten her, der har vi nå brukt mengde som variabel. Og da er vi nødt til å bruke enten korteste avstand, når vi brukte fra alle til alle, eller når vi bare brukte, sånn som det her, bare brukte de eksisterende greinene, så må vi bruke faktisk avstand. Direkte avstand, for å si det sånn. Direkte avstand. Og fordelen med den varianten her er at vi nå har ikke 8 ganger 8 variabler. Vi har faktisk bare 32 sånne mengdevariabler her. Slik at å bruke den varianten med mengde og så bare bruke direkteavstandene, det har redusert problemstørrelsen vår ganske betraktelig. Og dette er altså lik eksempel 15. Vi har løst dette her før. Eneste forskjellen var at i eksempel 15 så var det kapasitetsrestriksjoner. Nå har vi erstattet det med Big M, altså en ubegrenset stor kapasitet. Så dette her var da eksempel 25. Uncapacitated facility location, altså at vi har ubegrenset kapasitet på fasilitetene som opprettes. Men i forskjell til disse to forrige eksemplene, så har vi nå faste kostnader hvis vi oppretter fasiliteter. Og det betyr at vi trenger strengt at ikke ha med en restriksjon som sier at vi skal ha gitt antall P-fasiliteter. Det kan vi droppe. Så dette her var da eksempel 25. Da skal vi ta for oss eksempel 26, som er en liten variasjon av det her. Og variasjonen i eksempel 26, at vi nå har kapasitetsrestriksjoner. Så nå skal vi altså ta for oss eksempel 26. Og da har vi med kapasitetsrestriksjon. Vi har samme nettverket som vi har hatt nå, flere eksempel her, så vi begynte med eksempel 23, var det vel?
Vi har altså disse 8 nodene med gitte behov. Det vil si node 5 er da egentlig bare en trafikknutepunkt, har ingen behov, men det er en mulig lokalisering, en mulig lokaliseringspunkt. Men vi har 0 som behov her. Og vi skal nå opprette et gitt antall fasiliteter, eventuelt så kan vi bestemme hvor mange fasiliteter som skal opprettes. Og det er altså faste kostnader ved å opprette en fasilitet, og fasiliteten har begrenset kapasitet. Så nå er det altså kapasitetsbegrensninger her. I dette tilfellet så har alle fasiliteterne en kapasitet på 25. Det kunne jo selvsagt tenkes at de varierte. På samme måte som at de faste kostnadene varierte, så kunne jo kapasiteten også variere. Men i dette tilfellet så har alle fasiliteterne en kapasitet på 25. Så det nye nå her er altså QF, så det er kapasiteten til en fasilitet som opprettes i node F. Og nå, når vi har kapasitetsrestriksjoner, så vil single assignment ikke nødvendigvis være oppnåelig. For nå kan det tenkes at den nærmeste fasiliteten ikke har nok kapasitet. Så det betyr at vi ikke er garantert single assignment. Og det betyr at vi kan ikke bruke en sånn binær variabel og en veid kostnadsmatrise. Vi må bruke mengde som variabel. Og det betyr altså at vi da ikke må bruke veid kostnadsmatrise, selvsagt, for den inneholder jo mengden. Så nå bruker vi altså XFT som variabel. Og nå bruker jeg da den siste formuleringen som er nesten identisk med eksempel 15 her. I stedet for C som var symbolet vi brukte i eksempel 15, så har vi nå brukt symbolet F. Man kan se at målfunksjonen er identisk. Vi skal minimere den faste kostnaden pluss transportkostnaden langs alle greinene. Den restriksjonen har vi ikke. Kapasiteten vår har jeg brukt store Q, som vi får hvis vi oppretter en fasilitet i node I. Det blir da beholdningen vi da i så fall får av varene, pluss det som blir transportert inn til noden, det som kommer fra alle nodene i nettverket til node I, minus det som går ut til andre nodene fra node I. Det blir da netto som vi sitter her med, og det må dekke behovet. Så kan det tenkes at vi har puttet på tilleggsrestriksjoner her. La oss si at det er en investeringsrestriksjon, at det er en budsjettrestriksjon som sier at vi får ikke bruke mer enn et gitt antall kroner på å etablere sånne fasiliteter. Så hvis B er da budsjettet vårt for investeringer i sånne lager, så vil dette her nå være summer av disse faste kostnadene som vi pådrar oss ved disse etableringene her. Og den summen av faste kostnader må da være mindre like budsjettet vårt. Det kan jo tenkes at det er satt opp en sånn restriksjon. Vi får bruke bare 2000 til å investere i sånne fasiliteter. Eller det kan tenkes at vi har satt en restriksjon om at det skal etableres høyst 3 lager, for eksempel. Bytte på. Men disse to siste restriksjonene her er restriksjoner som vil medføre at løsningen kan bli dårligere enn uten disse restriksjonene. Så vi bør sjekke løsningen vår om sånne restriksjoner har medført at kostnaden har økt. Hvis for eksempel den budsjettrestriksjonen vår
Hvis vi da løser problemet uten budsjettrestriksjon og får en mindre kostnad, så må vi vurdere om det kanskje kan være en idé å ta opp lån, fordi at den budsjettrestriksjonen i så fall kan bli kostbar for oss. Så tilsvarende her, hvis vi har bestemt oss på forhånd at vi skal ha tre fasiliteter, og så viser det seg for eksempel at det hadde vært mest lønnsomt med to eller fire, så må vi da virkelig tenke igjennom hvorfor sa vi akkurat tallet tre her. Hvorfor skulle det ikke være to eller fire? Så det er da viktig å ha i bakhodet. Og det skal vi ta. Dette blir da eksempel 25. Så dette her er da nøyaktig det samme problemet som i eksempel 24, med unntak av at kapasiteten nå er ikke big M, altså den er ikke like 65 som er total etterspørselen, den liker bare 25. Og modellen vår skal altså minimere totalkostnaden, som er lik den faste kostnaden, som er avhengig av hvilke fasiliteter som opprettes, selvsagt, pluss transportkostnaden, som er lik av disse kostnadene her, ganger med mengden. Akkurat samme som i sted. Det blir da totalkostnaden vår. Og så er restriksjonen som så at det vi får opprettet av lager, hvis vi nå etablerer en fasilitet, så får vi et lager tilsvarende kapasiteten, pluss det som kommer inn, minus det som går ut, må dekke behovet. Så den nettoen her må ramme minst like stort som behovet. Og det var jo da den restriksjonen der vi hadde, 26.2. Her var målfunksjonen vår, og så har vi da disse restriksjonene der. Og det er de eneste restriksjonene vi strengt tatt trenger her. Disse tilleggsrestriksjonene her, med at det er en budsjettrestriksjon, eventuelt at det er sagt på forhånd hvor mange PD skal være. Det er altså tilleggsrestriksjoner som kan være ugunstige for oss. Så de er ikke tatt med her. Det er listet opp en P her, men den restriksjonen er ikke tatt med. Så da ser vi at i dette tilfellet her så skal det opprettes tre fasiliteter. Og det er egentlig ganske logisk, for at totalatterspørselen er 65, og to fasiliteter vil jo i totalt ha fått en kapasitet på 50, ser vi, mens tre får en kapasitet på 75. Så vi trenger uansett minst tre. Vi vil ikke ha gått med noe færre. Så men den faste kostnaden avgjør jo nå hvor vi skal plassere seg fasilitetene her. Så dette her, eksempelet her, eksempel 26, er også identisk med eksempel 15. Samme som vi løste tidligere. Og forskjellen er altså nå fra tidligere at vi har kapasitetsrestriksjoner. Dermed så har vi ikke single assignment, og vi kan ikke bruke en sånn binær variabel som forutsetter at alle leveransene skjer samlet. Og det betyr at vi kan heller ikke bruke en veid kostnadsmatrise. Og da er det enklest å bare bruke mengden som variabel, og så kan vi forholde oss til kun de direkte forbindelsene som er her. Det er ikke nødvendig å lage en sånn alle-til-alle-matrise, sånn som vi må hvis vi skal bruke den binære variabelen her, single assignment. Da trenger vi en sånn alle-til-alle. Så da har vi vært gjennom første delen av eksempel 26. Og før vi går videre, så skal vi, tror jeg det passer med å ta pausa nå.